Det blir dramatisk i onsdagens episode av Kompani Lauritzen, da Thomas Hayes faller om. Det er en liten episode der jeg ikke er så veldig fornøyd med meg selv. Jeg svimer av 100% fullt kjør, veldig lite mat, drikker ikke, gir gønner full pup hele veien. Begynner jeg å se stjerner. Dette er veldig ubehagelig og begynner å slurve litt med beina. Sett deg ned, så tar vi hjelp med å ta sekken. Ja. Og så går det litt i svart, jeg husker ikke helt hva som skjer. Og så neste jeg våkner opp til er at fenriken står over meg. Og så står beina opp her. Dere må se hverandre i øya. Alle er ikke like slitne som 23 nå. Det er i utgangspunktet en feil. Jeg synes det var kjempeekkelt. Jeg har ikke sett noen på en måte være så på bunn noen gang. Og etter kollapsen får lagkammeratene til Thomas Hayes kjeft fra fenriken, deriblant Carina Dahl, som en gang hadde en veldig god låt som heter «Få meg hjem». Den blir plutselig veldig aktuell i dagens episode. Jo, vi spør jo hele tiden. Du må si fra. Vi sier jo det. Går det bra med deg? Det synes jeg er rett for deg at du sier, faktisk, for å være helt ærlig. Vi har spørt hele tiden. Går det bra? Skal vi bytte? Skal vi bytte? Tror du ikke jeg ser hva dere driver med? Jo, vi prøver alt vi kan. Og vi prøver å se hverandre. Vi prøver å hjelpe hverandre. Åpenbart ikke. Nei, men... Nei, Carina. Ikke bruk energi på det nå. Jo, jeg gjør det, for jeg synes det er skikkelig urettferdig. Nei, men ikke bruk energi på ting du ikke har gjort noe med. Jeg skal hjemme fra nå. Uten videre seremoni. Jeg er ferdig. Jeg prøver alt jeg kan hele tiden. Men jeg finner litt mer nå. Hvis ikke det er godt nok, liksom. Og alt jeg vil nå er å bare komme frem dit, og så dra derfra. Hvis det er sånn at du skal gi deg, så går det gjennom befallet. Jeg skal ikke gjøre noe mer på kamera med det. Det er ikke noe i kontrakten min at jeg, hvis jeg skal trekke meg, så trenger jeg ikke gjøre det på kamera en gang.